Hei sammen folkens, og velkommen til en ny video. Håper dere har hatt en fin adventstid så langt. Her i Trøndelag så har det snødd og snødd og snødd litt mer, og så har det snødd enda litt mer. Så vi har masse snø, noe som jeg egentlig er veldig fornøyd med, fordi at det er mye artigere å trene hest når det er snø, enn når det er bare frost og hardt overalt, så det ikke går an å gjøre noen ting. Vi er også veldig fornøyd med snø. Han synes det er veldig artig med snø, å få springe i snøen. Så forhåpentligvis i helga så skal vi få prøvd å tatt fram akebrettet igjen. Det er lenge siden vi har snørekjørt nå, så det blir veldig artig. Så jeg satser på å få filmet det. Men som dere sikkert skjønner utifra titelen på denne videoen her, så er ikke denne videoen her en like hyggelig video. Vi må ta et valg. Og det er basert på at han var på røntgen i starten av november, noe som jeg også nevnt i forrige video. Og de røntgenbildene, de viser jo dessverre ikke et så veldig hyggelig bilde. Det er ikke kjempealvorlig, men det er definitivt noe som vi må ta hensyn til. Vi har vært tatt røntgen av i vinteren 2019, altså helt på starten av året, januar-februar. Så for 2,5 år siden nå, snart 3 år siden. Og da visste begynnende tegn til artrose i knærne. Og på de nye bildene som er tatt nå i november, så viser det at artrosen dessverre har utviklet seg. Noe som gjør at vi må ta et valg i forhold til hvordan vi skal håndtere den situasjonen videre. Og det er ikke det at det er store forandringer, men det er bekymringsfullt at det er en progresjon fra de bildene vi tok for 2,5 år siden og til i dag. Noe som tyder på at han har vært belastet for hardt. Derfor så har vi måttet ta et valg, og det valget vi har tatt er at han er ferdig som spranghest. Han kan ikke konkurrere aktivt i sprang lenger, og det er jo en beskjed som vi, eller et valg som vi har ventet på. Vi har jo visst at det har kommet, men hadde selvfølgelig håpet at vi ikke skulle trenge å ta det valget enda. Men vi er 18 år i år, han blir 19 til neste år. Han har gått som spranghest i 7 år aktivt. Vi startet vel aktivt i 2014, og han har virkelig gjort jobben. Han har virkelig gitt jernet. Han har visst gang på gang at han kan gruse både ridehester og ponnier og hva det måtte være. Så han har virkelig gjort jobben sin, det er det ingen som kan si noe på. Men det er jo selvfølgelig trist at han er ferdig som spranghest, og jeg kjenner jo det for min egen del også, at det å sprang jeg har lyst til å holde på med, og det er veldig trist at jeg ikke kan fortsette med det med Vive, fordi at han er drømmehesten min, han er mitt hjertebarn, og det å hoppe med Vive er noe av det artigste som finnes. Så det er veldig trist, men vi må gjøre det som er det beste for Vive. Og som dyrlegen til Vive også sier, at her er det jeg som må hjelpe han å begrense seg, for han klarer ikke å gjøre det selv. Hadde han fått valgt, så hadde han hoppet til han hadde stupt. For han elsker hopp, han elsker sprang, han synes det er så artig. Så han hadde bare kommet og fortsatt, og til slutt så hadde det gått gærlig, rett og slett. Men det er ikke bare negativt. Han har fortsatt lov til å holde på med litt kavaletter og lett gymnastikkhopping med lave hinder. Han kan sikkert hoppe en annen gangen. Kanskje ikke akkurat nå, for nå er han ikke så godt trent, men hvis han er godt trent og har mye muskulatur som på en måte avlaster leddene, så er det ikke noe i veien for at han kan hoppe en gang iblant, men han er ferdig som aktiv spranghest. Og på en annen positiv side, han er ikke noe smertepåvirket, det er ikke noe som vi merker på han. Han trengte heller ikke å sprøytes den gangen her, fordi at han har ikke noe smerter i forbindelse med de her røntgenforandringene. Så det er ikke at røntgenforandringene i seg selv er så alvorlige, men det er det at de progresserer. Og det er tegnet på at han blir brukt for hardt, eller han har blitt brukt for hardt de siste 2,5 årene, og at vi ikke har klart å holde det i sjakk. Så derfor så gjør vi et nytt forsøk. Vi prøver å ta av den belastningen som sprangen er, og håper da at det kan hjelpe å stoppe opp denne progresjonen litt. Den vil jo aldri stoppe helt, for når det først har begynt å forkalka seg, og det har begynt med artrose, så vil det aldri forsvinne. Men vi håper jo at vi kan
gi han et så langt liv som mulig, og at han kan bruke så aktivt som vi kan, frem til han ikke kan det lenger. Og det må vi jo bare følge med på. Men den store positiven per nå er at han er ingenting smertepåvirket i forhold til bøying, ingenting. Han har jo hatt et veldig rolig år, så han får lov å gjøre hva han vil, skulle jeg si akkurat nå. Han slapp sprøyting i denne runden her. Så planen er at vi skal sette den i gang, og så får vi heller ta en ny vurdering på om vi må sprøyte han til våren. Men uansett så er det viktigste for meg at han ikke er smertepåvirket, og at han er blid og fornøyd. Han har lyst til å springe i snøen, han har lyst til å hoppe, så han får muligheten til det. Og han er generelt fornøyd med tilværelsen. Det er jo da det viktigste. Og en annen positiv ting som veterinæren til Vive påpeker, det er at knær er det leddet som tåler røntgenforandringer desidert best. Det er sikkert mange spranghester ute der som har røntgenforandringer i knæren uten at du merker det på dem i det hele tatt. Eller dressurhester for den del. Så det er et ledd som, altså av alle leddene i kroppen som han skulle ha fått artrose og røntgenforandringer i, så er knæren desidert den beste. Fordi at det er de leddene som tåler det best. Og det er også en kjent sak både på dølehesten, som kalvbrodstraveren stammer fra, og kalvbrodstraveren, at de sliter med knær, og at det ofte er knæren som får det. Og en annen ting som veterinæren har påpekt, som er veldig viktig, det er at han må holdes i gang. Fordi blir han stående og får fri, ikke blir brukt, ikke røre seg, så vil forkalkningene progressere mye fortere. Så det er veldig viktig at han rører seg, det er veldig viktig at han er godt trent, så godt som han kan være, fordi at jo mer trent han er, jo bedre form han er i, jo mer vil muskulaturen hans avlaste leddene. Altså jo bedre muskulatur han har til å bære seg med muskulaturen, jo mindre belastning blir det på leddene hans. Så derfor er det kjempeviktig at fordi om han ikke får lov å konkurrere sprang lenger, så kan ikke vi bare kaste inn håndkleet og si at nå skal du være en hagedekorasjon, for da blir han fort gammel. Gamle hester som står blir fort gammel. Så det viktigste for han akkurat nå er at han blir brukt. Og det positive er jo at han er veldig positiv. Han er veldig glad, spesielt nå når snøen kom. Han elsker snø. Vi er definitivt en vinterhest. Hadde han kunnet hatt gress på vinteren, så hadde han kunnet hatt vinter hele året. Men som sagt, så vi må bare bruke den. Vi må trene den, holde den i form. Så planen videre for oss er rett og slett å holde den i gang. Han skal få lov å kose seg på tur, han skal få klatre, han skal få springe i snøen, han skal få ri litt dressur, selv om han ikke synes det er så artig. Han skal få lov å hoppe litt kavaletta, litt bomma, ja, og så videre. Det er bare det, de store sprangene, de store hindrene, som vi egentlig ikke har hoppet på hjemmebane på mange år. Vi har stort sett holdt de store hindrene til stevnearenaene, så det er på en måte stevnene som blir den store forskjellen. Treninga vil egentlig fortsette mye på samme måten, men vi har jo ikke det samme å trene mot da, som vi har brukt og hatt tidligere. Så får vi se, kanskje viser vi oss litt på dressurbanen igjen på stevna. Vi har jo tatt så veldig god track record på dressurstevna, hovedsakelig fordi at han blir litt ivrig. Men da har vi noe å jobbe med. Så for å oppsummere da, så har Vive altså fått røntgenforandringer i knæren. Det har han jo hatt i noen år, men det har progressert på 2,5 år siden vi tok de siste bildene. Det betyr ikke at han er ferdig som ridehest, han er bare ferdig som aktiv spranghest. Han får fortsatt lov å ri kavaletta, bomma, lett gymnastikk, kanskje tinder i ny og ned. Han skal ikke gå noe mye på hardt underlag. Vi må være veldig forsiktige med underlaget. Men ellers er det veldig viktig at han blir brukt. Han skal brukes, han skal holdes i gang, han skal trenes. Så det er vel egentlig ståa, oppdatering fra oss. Så da ønsker jeg dere fin adventstid videre. Jeg skal prøve å få filmet en snørekjøringsøkt, forhåpentligvis i helga. I dag er det onsdag. Men i hvert fall mens det enda er snø, for det er bare snø fort i Trøndelag. Så håper jeg at dere synes det var greit å få en oppdatering fra oss, selv om det ikke er den beste nyheten. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!